Advarsel! Denne videoen kan inneholde språkbruk som ikke egner seg for barn. Hvem faen er det jeg prøver å lure? Du kommer til å se på den uansett. Bare sånn for å spørre, har du prøvd jetfly i det spillet her før? Nei, det har jeg ikke. Jeg har flydd sånne propellfly og helikopter. Helikopter? Helikopter sleit jeg flyg i Brønnesund. Så helikopter, så ser jeg flippet i flopp-flopp. Det er ikke noe sånn kjempeforskjell, men det er litt forskjellig det. Så jeg ville nå vært litt forsiktig. Jeg tror det ville gå litt fortere når du flyger jetfly. Ja, det er ikke helt umulig, altså. 10-5 kilometer i timen, kanskje. Det er ikke helt umulig, altså. Nei, men da, jo, så står jeg og venter på take-off, og så er det heller store. Da er jeg snart i gang. Der er jeg i gang på dirtbiken, og så er vi i gang. Og det blir spennende, for nå kommer han til Dirty Isaksen og skal prøve å sprenge meg med missilene sine. By the way, for å bytte sånn våpen mellom maskingevær og missil, så trykk X. Og så burde du trykke A og A4 en missil, sånn at du får den firkanten opp, sånn, så den kan auto-target. Kan du ta over fløyet og target? Ja, altså først så trykk X, sånn at du er sikker på at du har tatt fram missiles, og så når du har... Jeg har gjort, og så er det en stund siden jeg har flytt, merket. Og så trykker du A for å bare A4 første missilen, sånn at du får opp den firkanten. Ja, fikk han en gang. Ok, kult. Hvor i alle dager er du, da? Ja, det skal du nå kunne se på mappen, skjønner du. Det er en sånn rød liten. Ja, da. Bare tar inn på, men... Jeg merket at det gikk mye bedre for meg når jeg ikke tok i så mye fart, for da var det mye lettere å komme i riktig posisjon i forhold til deg. Så det er jo også et aldri så lite tips. Ja, men ikke stoppe flyet, da. Er du gæren, mann? Det er heller ikke noe god idé. Åh! Helvetes! Jeg kjente det vibrerte. Åh, det var flydet. Åh, helvetes som jeg hopper. Jævla det. Åh, satan, hvor jævlig flaks at jeg ikke... Ja, da setter jeg meg fast her, og så... Får du meg når jeg streifet over det? Ja, jeg så det sett. Jeg tror jeg var ganske greit nærme. Ja, da skal du være her i høyhet. Jeg er i Rich White People Neighborhood. Åh, shit, jeg kjente at det var et eller annet som vibrerte. Åh, der er du! Åh, satan! Åh, ikke svinge i bakken! Det får du faen ikke lov til! Jeg har ikke lagt bonus, som jeg nesten ligger til lead-effektene selv, altså. Det er høyst nødvendig. Åh, fuck, jævla fuckings. Åh, helv! Åh, satan! Hva gjør jeg nå, da? Motorsykkelen min eksploderte. Du har glemt noe, ja. Åh, du gjorde det, ja. Ja, jeg datta motorsykkelen, fordi det kom en bil og taffet meg, så fikk han bort, og så eksploderer han som et helvete. Jeg så bare at du var i... Så ut som du drev på med litt window-shopping. Jeg måtte nå få meg en bil nå, og da blir det litt lettere å... Åh, jeg blir å krasje! Herregud, jeg blir å krasje! Og jeg overlevde... Nei, mistet en vinge! Åh, fy faen! Jeg skal jo kutte raketten med én vinge etter... Ja, du, jeg snudde kamera så jeg så bak meg, så jeg fikk filmet at du krasjet inn i bygningen. Åh, lord! Åh, det var dritfett! Åh, det var ikke så verst. Jeg tenkte jeg var litt rusten på flygingen, ja. Har du lyst til å prøve en gang til, eller skal vi prøve noe? Nei, to hver. Ok, kult. Det er jeg helt enig, altså. Det blir skitkult. Det er sånn der såkalt fette nice. Jau. Jeg så bare flyet bare begynne å svinge til den ene siden, så pff, gikk det rett i ene bygningen. Jeg hadde bare en ving igjen, så det var ikke så jævla mye jeg fikk gjort. Ja, men fyren min ser jævlig nervøs ut før det begynner, for han driver å gro rundt seg overalt. Du ville også ha gjort hvis jeg visste det at det kommer en F-16 etter meg, og jeg kjører en jævla dirtbike. Jeg hadde følt meg litt fucked, for å si det sånn. Kanskje vi skal se om vi ikke får til en liten fucked-skade på deg. Where are you? I'm coming to kill you. Altså, er det noe nært av noe fjell, og så er det noe trær her, og så er det en vei, og litt sånn forskjellig. Så ja, der er jeg.
det heter der oppe, ja. Ja, men det her skal vi få til. Oh shit, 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 shit. Oh shit. Du tror ikke det blir opptak på luftkrigsskolen med det første her, altså? Nei, jeg tror ikke det. Åh, helvete, det er det som skjer. Åh, fy faen, jeg står eksplosjonen bak meg. Se her, altså, det er... Time to kill you! Ja, jeg får liksom litt inntrykk av det, ja, siden jeg eksploderer litt sånn ut omkring. Jeg gjør det. Det var ikke helt greit å drive og prøve å skyte ned i denne fjellsiden her. Den det siste der må ha vært jævlig nærme. Jeg kjente at det vibrerte veldig, men jeg snudde ikke kamera, så jeg så ikke selve eksplosjonen. Nei. Det er faktisk helt greit at jeg tilgir deg for at du ikke snudde kamera i en sving i et fjell. det høres liksom ikke ut som en veldig god idé, kan du si. Hvor er det? Hvor er det henne? Gimme lag. Altså, det er noen noe bygninger og litt sånn der, så det er... Ja, det var litt jævlig mye bygninger her også, synes jeg, og det så. Følte det at det var liksom ikke helt supergunstig å drive og fly 30 meter over bakken i midt i downtown. Jeg skal i hvert fall kjøre... Jeg skal kjøre litt i rett linje, i hvert fall, sånn at det blir litt lettere for deg å prøve å treffe meg. Ja, det var jo greit da. Skal du være der borte i hugget? Ja, du svingte, ja. Du burde kunne se meg på appen, sånn der røde sånne dings. Ja, jeg ser det, men du, det tar litt tid å svinge seg inn i de her forbanna boliglandskapene, holdt på å si. Det heller det. Bylandskap. Så langt unna her. Åh, helvete, det er datteren. Åh, jeg skulle se bak meg, så datteren motorsykkelen flere krasjer. Åh, helvete, der er du, ja. Åh, fy faen! Åh, helvete, nei! Let me erase you. Ja, du skjøt en missil, og så traff en motorsykkelen, så eksploderte motorsykkelen og en bil ved siden av meg, så daffa jeg. Faen, heller doffen er dava. Ok, skal vi se hva slags våpen jeg har nå der. Wow, micro SMG. Åh. Ja. Jævlig artig å kjøre limousin. Ja, der er du, ja. Det var litt random at jeg havnet på akkurat den veien, faktisk, men ja. Det var litt random at jeg bare blæste forbi deg. Ja, det var fordi jeg krasjet, altså. Det var ikke så random. Det var bare dårlig timing. Jævlig upraktisk, skal det hete. Well, that's just unfortunate. Nei, usk og fisk så leit. Åh, jeg trodde det var der, altså. Nei, helst ikke. Hva er det jeg driver på med? Nei! I'm flying! Dette er ikke helt bra. Hva skjer hvis jeg skyter du, businessmann? Åh, ja, det er det jeg skal, det er ok. Faktisk derfor er så før med å være bodyguard og ikke hunter. Nei, ikke si at jeg skal opp der med en limousin. Er dere fette åndsvak? Jeg trodde du skulle si, er dere fette omkjært? Så jeg bare, hæ, what? Nei, jeg tror du er tullet. Er du omkjært, eller? For det, altså, det går i hvert fall utover intelligensen din, det er helt klart. Har du kuttet inn din penis? Ja, da er ikke du særlig smart. Siste undersøkelse viser det at menn som er omkjært er ikke særlig lurig. Dette kan også være tankespinn av vås i GTA 5. Følg diskusjonen på YouTube.com. Oi, helvete, du har krasjet, du, ja. Eller et eller annet. Nei, jeg har ikke krasjet, jeg har bare en bil som er litt vanskelig å manøvrere. Damn you, stop shooting at me! Faen, jeg sitter jo fast. Goddammit, Tyrone! Du kjører motorsykkel eller bil nå? Akkurat nå kjører jeg bil. Nei! Jeg kjørte for langt! Jeg kjørte for langt! Fuck! Jeg kunne ha vunnet det her. Åh! Nei! Nei!
Snørrape! Hvor er det han sitter da? Der er det han sitter. Å, men det var ikke den bilen, nei. Nei da, jeg skyter han der businessmannen. Sånn, der! Ah, din homeopat! Ja, jeg vet ikke helt hva det er for noe, men takk. Homeopater, det er jo sånn hvis du prøver å kurere sykdommer med urter og greier. Ah. Yeah, yeah. I just have to face plant in the room now. Okay, it feels like I'll check this shit out. Dude, fucking wait! Fucking... Oh, you bitch. You oh, won the last one! Oh, bitch. Give me a... Try! Oh, fuck! Die, bitch! Fucking die! Oh! Oh! No, no, no! Oh, you fucker!